Hei, jeg et spøkelse. Jeg har blitt henrettet for et mord som jeg ikke har begått, men jeg vet hvem som har gjort det. Problemet at jeg prøver hele tiden å sende signaler til de som bor her, hvem det som har gjort det, men de blir bare skremt. Jeg klarer ikke å videreformidle mine tanker ordentlig. Men heldigvis så har de leid inn eksperter nå, som skal hjelpe dem med å tolke mine signaler. Og jeg skal da sende drømmer til disse folkene, og hjelpe dem til å komme frem til hvem som virkelig begikk mordet, og hvordan det skjedde. Men det fryktelig vanskelig, og jeg må virkelig konsentrere her, for det. Drømmer så abstrakt, og det ikke noe konkret, så jeg må virkelig jobbe hardt for å finne ut av dette her. Så disse agentene, eller hvem de gjør, de må da tyde drømmene mine i tillegg. Jeg kan ikke snakke til dem, jeg må bare gi dem drømmene mens de sover, og det er det som er litt som en utfordring her. Hello! Hei, velkommen til Brettspill med Takras. Dette en videoserie hvor jeg tar med brettspill eller kortspill og forteller dere hva det handler om, og hva synes om det. I dag så er det et ganske spesielt spill, fordi det ikke kommer på engelsk enda. Det heter for Mysterium, og på polsk så gidder jeg ikke å prøve å uttale en gang. Det er såpass, jeg vet ikke. Men Mysterium, det er en slags kombinasjon av Dixit og Cluedo. Og da mener jeg at du har kort her, du ser masse flotte kort, masse vakre illustrasjon. Og så har du Cluedo med tanke på at du skal finne ut hvilke mordvåpen som er gjort, hvor det ble gjort, og hvem som gjorde det. Akkurat samme konsept tilbake, men et helt annet spill allikevel. Foran her så har jeg drømmene jeg skal sende til hver person som er rundt bordet. Akkurat nå er det tre agenter på besøk. Spillet går til 7 spillere, inklusiv spøkelse, så det kan være 6 agenter da som skal hjelpe til. Akkurat nå er det 3, og det er greit nå. Her er fasiten. Som du ser, så har jeg da en lokasjon, hvem som gjorde det, og mordvåpenet. Og på den siden her, så er det akkurat samme bilde som du ser foran deg av de agentene. Så de har litt flere kort enn de spillere for å gjøre det litt vanskeligere, og du kan øke vanskelighetsgraden med å ha enda flere kort. Men jeg skal da si at mordvåpenet var denne giftflaska her. Hvordan skal jeg gjøre det? Jo, jeg skal gjøre det med hjelp av kort, som Dixit. Disse kortene her er det jeg har å bruke og gi som drøm, og dette må da matche. Dette så godt som mulig, og ikke forvirre de til å tro at et annet mordvåpen. For det er mange mordvåpen tilgjengelig nå. Det er 7 stykk, og jeg må si at det er dette. Jeg har ikke lov til å snakke med denne spilleren. Jeg skal bare gi kort. Så, hvordan kan jeg gjøre det? Jeg kan for eksempel gi et grønt kort, for det er grønt det andre også. Eller, jeg kan finne noe som jeg kanskje er med gift på. Og det er ikke alltid rett, for av og til så er det ingenting som passer. Og da må jeg bare, jeg må legge noe. Og det er det som er litt av utfordringen, å tenke litt som de andre spillerne. Men, utfordringen der igjen. Så her er de 7 tilgjengelige mordvåpene i disse tilfellene her. Spillet kommer med veldig mange andre mordvåpene også, så det er mye variasjon i spillet. Spillet kommer med kjempe mange flotte illustrerte kort, og det er jo helt fantastisk med detaljer på dem. Sånn epler, slanger, og du vet ikke hva du finner for neste gang du spiller. Og så er det på en måte å finne de riktige detaljene, og gi det til de riktige personene og den riktige tida. Det er liksom sånn fantastisk spill, og vanvittig bra illustrert. Ikke går det sånn for lokasjoner heller. Du ser det er fryktelig mange av de, og kombinasjonen med de andre kortene og hvilke kort du får på spøkelsehånda, det er jo uendelige, så å si. Så dette er, du går ikke lei med det verste. Jeg som agent har da fått det kortet her. Dette kortet her skal da fortelle meg hvilket mordvåpen som er benyttet for å få utføre mordet da, eller drapet. Og det er da opp til meg å finne ut hva har spøkelse ment. Er det bakgrunnen jeg skal se på? Er det den lille bilden jeg skal se på? Er det det arket der? Er det pipene? Er det messing? Er det piano? Ikke lett å si. Her er det kanskje stakene som peker på disse messingpipene, eller det hvite bakgrunnen, kanskje hvite ballen. Ok, jeg sier da, jeg tror det er den ballen, jeg tror det er det som er med. Men så kommer rødspillere og har fått et annet kort som også sier at, ja, men jeg tror min er ball. Ok, da skal jeg tenke meg om, kanskje ikke det er mine baller likevel. På den måten så skal du da bruke deduksjon, samarbeid med andre spillere, og finne ut hva som er riktig svar. Nå har de valgt våpenet sitt, som jeg har prøvd å fortelle videre. Så mens de driver og tenker og snakker sammen, så sitter de der og... Men jeg må ikke gjøre det heller, for det ødelegger på en måte å spille hvis jeg gir hint i form av verbal eller visuell kommunikasjon. Så jeg bare sitter der og smiler og lader som ingenting. Men det er litt av moro også, for det er gøy å høre på hvordan de resonerer seg frem til ting, og hvordan de tenker. Det er kjempegøy å høre på som spøkelse. Og så er det samtidig kjempeslitsomt, fordi du vet at ja, det første inntrykket de hadde, det var det som var riktig, og så bytte de etterpå for de et eller annet. Men nå har jeg fallet rød valgt ninestjerne, grønn har valgt tau, og gul har valgt gift. Da ser jeg på fasiten. Det var riktig greit. Gul har kommet seg videre. Nå skal gul
til lokasjon etterpå. Grønn. Beklager, grønn. Nei, rød. Du valgte nye stjerne. Å, du har valgt riktig. Det var godt. Du godt på vei, du også. For at alle skal vinne, så må alle spillere komme seg helt opp og gjette både motvåpen, lokasjon og hvem som gjorde det. Og det tre forskjellige ting per spiller. Så det det som litt av utfordringen. Du vil hjelpe så godt du kan, og de vil hjelpe hverandre så godt du kan. Av og til så går det litt feil vei også, men det moro. Problemet at spillet bare varer i 7 dager. Når den 7. dagen ferdig, så må de ha fullført spillet. Hvis ikke, så taper alle sammen. Ja, du kan prøve selv. Dette jo bare det som skjedde, drapet. Og dette kortet da på hånden som spøkelse. Så hvilket kort tror du antyder at dette riktig plass? Du må bruke disse kortene her og gi til den spilleren som gjelder, og så må de prøve å finne ut av hva du mente med dette. Og det jo fryktelig vanskelig nå, ser du ikke det? Det jo det veldig grønt og rødt bilde her, med blod og diverse speil. Men hvor har du det her hen? Det ikke lett. Mysterium et kjempekjekt spill. Det kan spilles av veldig mange spillere, og det lett å lære seg. Og så, ikke minst, så det samarbeid. Så det ikke en som vinner, men alle vinner, eller ingen vinner. Så derfor det ekstra lett å få med seg spillere som kanskje redde for å tape, for det du taper sammen, så det ikke så veldig farlig. Og det funker veldig greit også. De har liksom fått samme type illustrasjoner som i Dixit, og det masse visse illustrasjoner der som fantastisk å se på, og du kan finne så mange små detaljer som du ikke ante fantes i første gang du så kortet. Og spillet, det gir også en utfordring for både for spøkelse og for agentene. De må på en måte samarbeide og prøve å tolke signalene, og av og til så det enkleste signalet det beste, og så overtenker du, og så blir det litt verre enn det. Så det et kjempegøy spill, og jeg gleder meg til det kommer på engelsk. Da kommer det litt bedre sånn stand også for spøkelse, så han har litt mer kontroll på kortene sine. Og ja, ellers så funker det veldig bra. Du trenger ikke å kunne engelsk. Det spillet polsk, men det ingen tekst på kortene. Du trenger bare kunne reglene, og de kan du egentlig allerede nå. Det var litt sånn små detaljer her da. Men dette en absolutt anbefaling, Mysterium. Så hvis du liker Dixit, så dette her en veldig fin oppgradering til Dixit. Og du kan sikkert bruke kortene fra Dixit også, men de litt enklere, synes jeg, i form av hva som på kortene, enn det som i spillet her. Men du kan prøve. Det samme størrelse på kortene i alle fall. Så thumbs up, virkelig, for Mysterium. Så det dagens anbefaling, eller ukens anbefaling. Ok, takk for at du så på. Jeg håper jeg ser deg igjen i neste episode. Snakkes.